Hei og velkommen til denne her profetiske videoen her. I dag så har jeg fått et ord fra Gud som jeg bare må dele med deg, og det er et profetisk ord. Og jeg bare ber om at du tar imot det i tro, og at du sier det til Gud. Gud, jeg tar imot. Hvis du kjenner at dette her er til deg, det treffer ditt hjerte, så er det det du må si til Gud. Gud, jeg tar imot disse ordene, og dette skal jeg stå på, dette skal jeg proklamere og erklære ut i åndeverden til det skjer i Jesu navn. Så nå skal jeg bare dele det og lese det sånn som jeg fikk det. Jeg satt jo her og bare var i Guds nærvær, og da bare kom det så sterkt profetisk ord. Og dette må jeg bare dele til deg. Så derfor så leser jeg det jeg fikk. Hvis jeg er for deg, hvem kan da være imot deg? Nå er det en ny tid for deg. Jeg er en barmhjertig far og all trøstens Gud. Jeg har sett dine tårer, og jeg har inderlig medlidenhet med deg, mitt barn. Alle dine tårer er i min flaske, og du er dyrebar for meg. Du har min fulle oppmerksomhet 24 timer 7, og jeg elsker deg. Du var aldri glemt av meg. Din smerte er ikke glemt av meg. Din ensomhet er sett av meg. Jeg ser din lengsel og hører din bønn. Tro meg for dine behov. Tro meg at jeg har en plan for deg. Sett din lit til min godhet, midt i dine prøvelser. Se opp til meg. Kom til meg med dine byrder, og jeg vil gi deg hvile. Du tror jeg ikke ser deg. Du tror du ikke blir hørt. At dine bønner ikke kommer lenger enn til taket. Men det er en løgn. Selv når du sier du ikke ser meg, ser jeg deg og din sak, og hører deg alltid. Stol på meg. Vent på meg. Stol på meg at jeg har ditt liv i min hånd, mitt barn. Stol på at jeg vet hva som er det beste for deg. Stol på meg at jeg har kontroll. Stol på meg at jeg vet hva jeg gjør, og vet hvordan jeg skal forme deg til å bli mer lik meg. Stol på meg og min godhet. Sykdom er ikke fra meg. Djevelen kommer for å drepe, myrde og ødelegge, men jeg kommer for å gi deg liv, og liv i overflod. Jeg har overvunnet Satans makt, og all sykdom ble lagt på meg. Ved mine sår har du fått legedom. Ta imot i tro, mitt barn. Jeg ønsker å lege deg. All god gave og all fullkommen gave er ovenfra. Den kommer ned fra lysenes far. Hos meg er det ingen forandring eller skiftende skygge. Jeg er alltid god mot deg. Din storm er ikke en straff fra meg. Du har ikke gjort noe galt. Jeg er en nådig Gud, klar til å tilgi alle som kommer til meg. Jeg elsker deg med en evig kjærlighet, og mine planer for deg er gode. Du er alltid velkommen hos meg. Jeg har framtid og håp for deg. Jeg er en god Gud. Jeg ser ditt liv. Amen. Hvis du kjente det traff deg, noen ganger så kjenner man det bare. Man bare opplever at man kan kjenne et nærvær, man kan bare kjenne et stikk i hjertet, man kan bare kjenne at alle ordene får deg til å begynne å grine eller skjelve, eller du sitter der og du bare kjenner at det her var Gud som talte rett i min ånd. Du kan bare kjenne at dette her traff. Noen ganger kjenner man det voldsomt, noen ganger bare kjenner man at dette her tar jeg til meg. Dette her var ord som berørte meg. Dette tar jeg til meg. Og da oppfordrer jeg deg til å skrive det ned. Du kan også kontakte meg, så kan jeg sende deg teksten hvis du ønsker det. Eller så kan du bare se i videoen og skrive det ned. Hør det igjen. Og skriv gjerne til meg om det berørte deg. Det er alltid oppmuntrende for meg å vite om dette her er ord som traff mennesker og i den situasjonen du er i. Det er veldig oppmuntrende det, så gjør gjerne det. Del den så flere får den med seg. Så sier jeg bare tusen takk for at du fulgte med, og Gud velsigne deg rikelig.